Da skal vi ta en liten bit om grønnsaker og blansjering og forbehandling. Forbehandling gjør man før man blansjerer. Forbehandling, det vil si at man skreller grønnsaker, man vasker de, slike ting som det, at det ikke skal være skitt igjen på råvarene. Nå I dette tilfellet skal vi vise blansjering av purre. Da har vi skrelt av det ytterste laget, og så har vi vasket den godt og fått vekk alle jordrester. Når man blansjerer, det jo faguttrykket for det vi på norsk kaller å forvelle. Det vi har gjort, vi har som sagt skrelt ned og kuttet purre I ønsket størrelse. Dette her kommer helt an på hva du skal bruke det til. Så har vi kokt opp vann her, godt med salt. Og dette her skal kun dyppes noen få sekunder I det kokende vannet. Dette her gjør vi ofte I restaurant for at vi skal slippe å bruke lang tid på å tilberede grønnsaker under service, som vi sier, altså når vi lager maten til gjestene, at det skal gå fort. Så vi gjør blansjering, da gjør vi grønnsakene halvferdig. Vannet koker, I med grønnsakene. Her må man selvfølgelig tenke på koketid I forhold til hva man faktisk blansjerer. Purre tar jo ikke så lang tid. Hadde det vært gulrot eller andre harde grønnsaker, så krever jo det naturlig nok at det tar litt lengre tid. Det skal være fortsatt en hard kjerne, men den skal ikke være helt rå. Det det som clue når man blansjerer. På purre her så tipper jeg at vi må blansjere I cirka et snaut minutt. Og det som viktig da, når vi ferdig med å blansjere, det holder ikke å bare ta det opp av kjelen, og da vi ferdige, for da fortsetter kokeprosessen I og med at den ligger I vann som 100 grader. Så nå tipper jeg at purren ferdig. Da tar vi den rett over I isvann, for da stopper vi kokeprosessen, og da koker den ikke noe mer. Da har vi oppnådd det resultatet vi ønsker.